Denne uka er det challenge-uke på Daily Vloggers TV. Utfordringen jeg har valgt denne uka er Chubby Bunny, fordi jeg har lenge hatt lyst til å gjøre den, og jeg synes den ser morsom ut. Så da har jeg kjøpt Sweet Fire Marshmallows. For dere som ikke vet hva Chubby Bunny Challenge går ut på, at man skal få så mange marshmallows inn i munnen og klare å si Chubby Bunny da. Jeg vet ikke hvor vanskelig eller enkelt dette kommer til å bli, for jeg har aldri gjort det før, men ja, da får vi bare åpne den. Jeg tror dette her er vanlig størrelse på marshmallows. Jeg håper det. Da får vi bare begynne. Ah. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ja, som dere så, så var det veldig vanskelig å få inn marshmallows i munnen og si Chubby Bunny. Jeg trodde virkelig ikke det skulle være så vanskelig. Enten så er disse her veldig store, eller så har jeg veldig liten munn. Jeg håper dere likte videoen, selv om den ble ganske kort. Så snakkes vi neste torsdag. Ha det!